Ja, velkommen til nok en knivprat. I dag så skal jeg prate om Brusletto Nansen, som er den kniven jeg har her. Som da er en... Oi! Det er en typisk tollekniv, samisk eller finsk design, kanskje mest samisk. Den har jeg i den versjonen her, som er den vanlige versjonen, og i en spesialversjon med et ubehandlet blad. Og som tidligere har svart slyre og ikke beisa håndtak da. I 98 så hadde Flyktningerådet TV-aksjon. Jeg mistenker at i den sammenhengen der så ble den kniven her også lansert. Den ble i hvert fall lansert i samråd med Flyktningerådet. Flyktningerådet, for å ta det først, en organisasjon som ble startet opp rett etter krigen. Og så etter kort tid så ble det en organisasjon som skulle ta seg av flyktninger, ikke bare i Europa, men også de som kom til Norge og ute i verden på grunn av krig og konflikter. Det var jo da Fridtjof Nansen som var en stor inspirasjon til dette her. Nansen fikk Nobels fredspris i 22, mener jeg, for arbeidet han gjorde i etterkant av Første verdenskrig. Han døde i 1930. For de fleste i Norge så er jo Nansen kjent som den store polarforskeren og eventyreren. Mens for i resten av verden så er det nok den humanitære innsatsen han er kjent for. Og dette var som sagt, han var jo den store inspirasjonskilden da, til Flyktningerådet. Så på 90-tallet så, dette var jo den tida som Brusletto hadde fått mye oppmerksomhet, ikke minst på grunn av OL-knivene sine. Samarbeid med gutta på tur og alt mulig sånn. Plutselig så hadde liksom Brusletto blitt den kanskje den største knivprodusenten i Norge. Vi tipper på at det da var lettvint å samarbeide med Flyktningerådet, slik at i hvert fall i starten så skulle da inntektene fra salget av denne her gå til da Flyktningerådet også, eller deler av inntektene. Det som er greit å valgte den kniven her da, er at angivelig så skal dette her da være inspirert av en kniv som Nansen fikk etter å ha krysset Grønland. Og ifølge det som stemte på Brusletto sine hjemmesider, så var det da en kniv man skal få av inuittene. Det er selvfølgelig ikke sant. For dette her er jo ikke en kniv som inuitter ville hatt. Dette her er jo en samisk kniv. Så han hadde jo med seg flere samer på den overfarten der. Og hvis han hadde fått den kniven av noen, så var det i så fall en av samene på den turen. Selvfølgelig kan det ha vært indirekte at han har fått at det er en same har gitt en kniv til en inuitt, og så har inuitten gitt den videre til Nansen. Men uansett så er dette her ikke en typisk grønlandsk kniv. Brusletto har imidlertid produsert en typisk grønlandsk kniv, en såkalt ulu, som også i grønlandsk tradisjon, eller inuitt-tradisjon, gjeng for å være en kvinnekniv. Og Brusletto solgte den da også som en form for kjøkkenkniv. Og det er jo det som er tradisjonelle roller, ikke sant, for kvinnfolk. Og på Grønland så ble uluen bruket til kjøttbehandling, rensing av pels og så videre og den slags ting. Mens mannfolka hadde derimot en lengre type kniv som ble bruket blant annet til å bygge igloer med. Og selvfølgelig litt i jaktform også. Det som er interessant med knivene på Grønland, at det er jo i den grad de bruker metall, så var det i tilfelle skrapmetall som de fant, og så tilpasset. Det de bruker mer var jo ofte skifer, eller andre typer med stein da, som de da kunne jobbe med og få skarpt. Så uansett, dette her er overhodet ikke noe inuitt-inspirert kniv, det er en typisk samisk kniv. Men likevel så kjører Brusletto på med at det er en kniv som da skal være inspirert av inuittens kniv. Som sagt, det er bare tull. Uansett, kniven er kanskje en av de beste og flotteste knivene som Brusletto har. Den sitter djupt i en
lærslire. Den har læreoppheng her. Og selve kniven, i dag så tror jeg det ble gjort i Sandvik 12C27. Den har også blitt gjort med tysk stål, så det finnes begge varianter. Nysølv, holke her, og så er det et beisa bjørkontak på. Det er jo et typisk skandinavisk egg på den, så at den er jo, ja, han jobber godt i tre. Noen grunn til at det er lite sannsynlig at den vil bli brukt på Grønland. Der er det ikke akkurat det treet som er det du trenger å jobbe mest med. Og skal du ha en turkniv som er en sånn typisk nordisk kniv da, som både gjenspeiler norsk og tradisjon og samisk tradisjon, så vil jeg si at dette her er et veldig flott valg. Bra kniv. Pluss at det selvfølgelig også, jeg vet ikke om det fremdeles blir gitt støtte til Flyktningrådet, men det er i hvert fall, det hjelper folk som drømmer fra krig. Det er jo ikke noen dårlige ting i utgangspunktet. Ja, en god kniv. Spesialutgaven her, den kom for noen år siden. Tipper den kom til 20-årsjubileet for kniven. Litt mer røff og ubehandlet kniv da. Jeg vet ikke, det kan godt hende det her er karbonstål, altså det er jeg ikke sikker på. Ja, jeg har ikke brukt den rett og slett. Jeg har hatt den mer sånn til pynt. Men uansett da, så det er jo samme kniven. Dette her er mer en brukskniv da. Men det er en flott kniv uansett, i hvert fall. Det er egentlig det vi sier om den kniven. Det er en flott samisk inspirert kniv som bruker et år.